God kveld, folkens. Ny pratevideo i gang. Jeg skal prate om et tema som jeg fikk oppfordring fra en seer til å lage en video om. Og det var det om å være forelsket i barn- og ungdomsåret. Barndommen og ungdommen. Jeg var jo forelsket ganske mange ganger da jeg var ung. Og før jeg fikk mitt første seriøse forhold, så var jeg forelsket og hadde en ulykkelig forelsket mange ganger. Jeg kan nevne det mest graverende eksempelet. Det var inntil jeg brevvekslet meg fra 87 og noen år fremover. Vi begynte å brevveksle da jeg fylte 14 år. Jeg hadde vel akkurat fylt 14 år da vi begynte å brevveksle 87, og det var jeg inntil på Eidsvoll. Kan si at det het Åse Britt av fornavn. Hun var jeg dypt forelsket i mange år. Hun, ja, mange år var litt, men jeg var ganske dypt forelsket i en periode på ungdomsskolen. Åse Britt, hun var veldig ordentlig å skrive med. Vi skrev veldig ofte, vi skrev veldig ordentlig brev, vi hadde veldig fin kontakt, sånn skriftlig. Vi møttes en gang, det var sommeren 1988. Så møttes vi, da kjørte foreldrene mine meg inn til Åse Britt på Eidsvoll. Jeg fikk møte henne og foreldrene hennes. Så Åse Britt og jeg satt på rommet hennes en stund, mens mamma og pappa drakk kaffe hos foreldrene hennes. Jeg fikk en klem til Åse Britt, og vi skulle dra alt. Den klemmen levde jeg veldig lenge på. Jeg var litt sykelig forelsket i Åse Britt, for jeg hadde passbilder til henne som jeg hadde fått i brev. Og jeg hadde flere passbilder. Og det som var at disse passbildene klistret opp på veggen ved senga min jeg skulle legge meg om kvelden. Jeg teipet dem opp på veggen, og så lå jeg liksom og nussa på dem og småprata. Jeg hadde liksom sånn samtale med seg bilder på veggen der til Åse Britt. Så jeg var veldig sånn sykelig forelsket, kan du si. Veldig sånn, ikke bare betatt, men jeg var besatt. Skikkelig besatt var jeg, for jeg lå og nussa på seg bilder, og de ble helt utslitt til slutt, for jeg hadde nussa og dalka på dem. Så de var helt i filler til slutt. Så jeg husker så godt dette der. Og på skolen på dagen så hadde jeg med bilder i pennalet mitt. Og satt og skula på seg bilder mens jeg satt i timen og hadde undervisning. Så hadde jeg seg bilder liggende så åpent i pennalet mitt. Så jeg var helt sykelig, for å si det sånn. Det ble aldri noen forhold mellom meg og Åse Britt. Det var ikke gjengjeldt den forelskelsen, det var ganske tydelig. Jeg skjønte vel innerst inne ganske tidlig egentlig at det ikke var gjengjeldt. Men jeg nekta vel innså det. Og Åse Britt, hun ble også lagt forbilde for meg for alt hun gjorde. Og fant på og sånn, det skulle jeg begynne å ta etter. Så jeg skulle begynne å like musikken hun likte, jeg skulle begynne å like filmer hun likte. Jeg skulle få lyst til å dra på plasser der hun hadde dratt. Vi drev og laget sånne lydbrev til hverandre en periode. Da vi leste inn på kassett, og så spilte vi musikk imellom på kassetten. Og på gjennom så lydbrevet så ble jeg veldig kjent med musikken som Åse Britt likte. Så hun lærte meg til like mye musikk som jeg ikke hadde hørt om før. Alphaville, Forever Young, Look Away med Chicago, The Look med Roxette. Hun lærte meg like mye musikk som ikke jeg kjente til fra før. Hun dro til Leksand i Sverige på en ferietur en gang, husk jeg. Det gjorde at jeg også fikk lyst til å dra til Leksand. Jeg drømte veldig om å dra til Leksand, for da hun hadde vært der på ferie. Hun lærte meg å se Dirty Dancing. Hun var på kino og så Dirty Dancing. Så jeg måtte opp på kino og se Dirty Dancing. Jeg ble veldig fan til den filmen. Og det var takket være Åse Britt, for å si det sånn. Så det var... Kjem det en stor bil her i maskin. Bare vente litt. Helvdige traktor, men andre lenger henger. Ja. Nei, men da er vi ferdig med Åse Britt. Jeg hadde noen andre sånne... halvveis forhold gjennom tenårene også, frem til jeg fikk mitt første seriøse forhold i 1990. Jeg traff ei som het Inge Lise. Jeg traff ei som het Tone. Jeg traff ei som het Kristin. Alle så der ble jeg sammen med da vi møttes, for jeg traff dem personlig. Vart sammen når vi møttes. Og så gikk det et brev, så kom det et brev i posten ifra alle sammen. Og da gjorde de det slutt, rett og slett. Så vi møttes først, og så gikk det noen dager, og så kom det et brev med at vi ikke ville være sammen lenger.
Og hun ene, hun hadde til og med gitt meg en kassett i bursdagsgave, husk jeg. Og hun krevde å få den kassetten tilbake etter å ha gjort det slutt med meg. Så vi møttes bare en gang, jeg og hun. Og slik var det masse andre. Vi var sammen på treffet vårt, på daten vår. Og så gikk det noen dager, og så kom det et brev med oppslag. For å si oppslagsbrev, som jeg kalte det. Så der var det mye til i den tiden. Men så i 1990 da, så traff jeg hun som skulle bli mitt første seriøse forhold. Da var jeg som het Kristina, som jobbet, som bodde inn på Slesmokorset. Og hun hadde brevvekslet med en periode før jeg traff henne. Og vi ble etter hvert forelsket og fikk et veldig fint forhold om 9 måneder vi var sammen. Vi var sammen store deler av 1990. Vart sammen 1. mars, møttes 31. mars, første gangen. Så vi var sammen en måned før vi møttes. Og vi hadde 9 veldig fine måneder sammen. Vi hadde hele sommerferie sammen. Vi hadde en vårsesong sammen. Vi feiret 7. mai sammen. Vi var på ferietur sammen. Vi gjorde det mye fint som 9 måneder vi var sammen. Og hun som heter Kristina, hun og jeg er venner fortsatt. Veldig gode venner fortsatt. Vi fikk kontaktet sånn rundt 2008-2009. Litt sånn tilfeldig, og da har vi holdt kontakten siden da. Og vi har møtt den noen få ganger på de årene, og vi har også chatter jo jævnlig på Messenger. Det kan gå lang tid mellom iblant, men sånn resten der så har vi en liten prat på Messenger. Litt sånn dagligdags ting vi prater om. Det setter jeg veldig stor pris på, det vennskapet. Og det var første ordentlige kjæresten jeg hadde i 1990. Da var jeg 16 år, fylte 17 i 1990 på høsten. Så vi var sammen så rett etter jeg fylte 17 år. Da gjorde det slutt med meg til fordel for en annen gutt jeg hadde treffet. Da ble jeg veldig lei meg. Og det er vel den verste kjærlighetssorgen jeg har hatt i livet mitt, tror jeg. Ta de forholdene som har gått vasket, gått dukken. Så var vel forholdet med Kristina der jeg sørget mest, tror jeg. Og det var jo et forhold jeg sette stor pris på, som betydde veldig mye for meg. Jeg fikk opp teltet ned dager helt til vi møttes. Neste gang, det var et avstandsforhold, for vi møttes bare hver 14. dag, så det var en 13-14 mil mellom oss. Så vi møttes hver 14. dag, annen hver gang hos meg, annen hver gang hos henne. Så jeg tok toget til Oslo før jeg treffet en besøk henne i helgen. Jeg skulket heller med de to siste timene på fredagen for å røkke toget innover. Så det gikk litt på bekostning av skolegangen min også, det med forholdet der som var. Vi møttes altså annen hver helg, så de 2 ukene som gikk mellom helgene vi møttes, det var endeløse ukedager for meg. Jeg telte ned og gikk og telte på fingrene, både timer og minutter og alt mulig. Da telte jeg frem til jeg skulle møte henne rett. Enten kom jeg med 2 godt hender, eller så kom hun med 2 godt meg. Så til de forholdene jeg har hatt, litt mer kortvarige forhold, da vi har bodd sammen, så er det forholdet der jeg har mest gode minner å tenke tilbake på. Og nå kunne jeg sikkert ramse opp andre flere forhold jeg hadde videre utover på 90-tallet, da jeg begynte å bli myndig og voksen. Men det tar jeg etter her, for det er liksom, da jeg ble voksen, nå tok jeg for meg forelskelser og sånn kjærlighetsforhold i barn- og ungdomsårene. Så da tror jeg la bli med deg, for når jeg prater straks 9 minutter, da tror jeg høll på denne videoen her. Så jeg takker deg som har sett på. Ta gjerne imot hyggelige kommentarer under hvis du har noe å si. Ellers så ses vi senere. Ha det godt så lenge.